Nå har det hendt, det som ingen skulle tro kunne hende. Åge har bada i Lelung. Og det var ikke pga. dop, men det var rett og slett på ja, I dag var det varmt, og tiden var inne. Min fru lo åt meg ja, Nå er det noe på bunnen her også, men det var bare en kvist. Min fru lo av meg når jeg bader. Uh, mest fordi hun kjenner en sånn usigelig stor glede over at jeg har kommet ut i vannet. Uh, og det er ganske utrolig, altså. Uh, jeg husker ikke ihåg sist jeg har badet utendørs i vann. Uh, jeg og Trixi, vi er ganske like. Du ser Trixi går inn på land her. Uh, vi tykker best om å være på land. Men uh, nå har det altså hendt. Jeg er i godt i vannet. Eh, inntil en gang for to år siden så var jeg i Vatnet. Men eh, nå har det hendt. Eh, det er helt utrolig. Kors i taket og Jeg vet ikke alt man skal si og sånn. Ah, nok om det. Det blir livesending i dag også ifrån vannet. Eh, det er ikke så at jeg kjenner at jeg kommer til å bli her lenge ute i vannet. Så det blir ingen lang livesending i dag. Men eh, ja, bare sier, jeg må, jeg må, først så må jeg korrigere meg litt fra, fra i går. For jeg sa om Gammelgården at det er eh, asfaltert der. Og det er jo ikke asfaltert på Gammelgården. Har aldri vært det og kommer vel antageligvis aldri til å bli det heller. Håper ikke det. For det er hard grusvei å gå på. Og nå, I morgen kl. 15 så er det rede altså for en bibelisk tipspromenad på Gammelgården. Den kommer til å stå ute ja, litt over en uke. Vi at den kan få stå der ordrørt, og at den kan få bli brukt. Og Tanken er at det skal bli som en vandringsgudstjeneste og som et bibelstudium. Du finner mer informasjon om dette her på vår hjemside. Der står det, Rubriken står ganske langt oppe. ja Den står først. nå tror jeg faktisk, Og der står det 'Tipspromenad på Gammelgården'. Gå inn på den, der finner du mer informasjon. Og klokka 15 i morgen så blir det, den aktivert, de lenkene som kommer der. Så du kan ta med deg ut i, på Gammelgården og gå en bibelstudie på, uh, ute, utendørs. ja. Det, det ser jo ut til å bli litt regn i morgen, men jeg tror det, det er så lite. Så det tror jeg vi bare tykker er skjønt. Så, så det skal bli bra. Oskvedret, det skal gå, dra over i natt og på morgenen, så da klarer vi oss uten det også, tror jeg. Forhåpningsvis. Det har vært en fin dag, tykker jeg. En spennende dag. Med store kontraster. Fra ytterligheter til ytterligheter. Men det er godt å vite at midt i alt dette her som hender, så eh, kan vi få hvile i at Gud, han har omsorg om oss. Og midt i alle kontrastene i dag, så opplever vi også å få tilbakemeldinger om at eh, Gud, han har svara på bønn eh, ganske så momentant. Og det er herlig å se. Eh, og vi behøver virkelig en sånne oppmuntringer. Ja, behøver det. Og jeg tror du behøver det også. Oppmuntringer om at Gud han hører vår bøn, Og han svarer på våre bønner. Derfor så kan vi med frimodighet få lov til å, å be til Gud om alt det vi har på hjertet. Han hører oss, og han hører deg. og han, altså, Om du ikke har testa dette før, om du aldri har bedt før, så la dette bli dagen eller kvelden der du kunne, der du skulle få prøve å be for første gang, kanskje. Eller kanskje du ikke har tro på det engang. Kanskje du skulle våge å gi det en sjanse. Kanskje du skulle våge å låte Gud få en sjanse i ditt liv? Og til deg, du som har levd med Gud lenge, og som vet at det nytter å be. Fortsett å be, inntil gi opp. For Gud, han vil uh, lysne. Han vil svare på din bønn. Han vil gi deg det du behøver, uh, og, og det du lengter etter. Kom med din nød, og han møter deg. Midt i nøden så er han der. 'Noenstans blant alle skuggorna står Jesus, synger vi en sang.' Den erfaringen har jeg gjort i mitt liv, og det er mange med meg. Også noen som har gjort erfaringer som jeg vet om konkret i dag. Jesus, han er der midt i alt, og han hører vår bønn. Vi skal avslutte denne kveldstanken før jeg fryser helt bena av meg. Nei da, det er ikke så kaldt. Det er faktisk ganske skjønt i Vantene. Til og med i Lelong. Min fru sa at det var den verste plassen jeg kunne finne på å bade. Det var bedre å gå opp i et, et skogstjern eller noe sånt. Men nå står jeg her i Vantene. Jeg har vært under i hvert fall én gang. Og det kjennes skjønt ut. Men vi skal i hvert fall be en bønn til slutt også i, i kveld. Kjære Jesus, jeg takker og priser deg for at du hører vår bønn. Uansett hva vi kjenner, hva vi tror, eller hva vi tenker Når vi ber til deg, så settes i gang noen krefter i himmelen og i, i, rundt oss som intet vi har kontroll på. Men fordi at du er allsmektig, og du er Gud over alt og alle ting, så, så hender det noen ting når vi å be. Og Jesus er bare ber om at vi skulle bli mer frimodige til å gå inn i lønnkammeret vårt, inn i b vår bønevrå, og være der i bøn og legge fram det vi har på hjertet med stor frimodighet. Så ber jeg for om at du må velsigne hver og en som sitter og lysner og ser på dette her i dag eller i kveld, eller en annen tid på døgnet eller en annen dag, når det måtte være. Jeg ber om at du velsigner hver og en med din eh, kraft og din styrke, og at de skal få lov til å kjenne at du hører deres bønn, og du svarer på deres bønn. Vi vet at du gjør det, Herre, og men inntil alltid som vi tenker, og som vi vil. Så ber jeg den bønnen som jeg bruker å avslutte disse sendingene med. Eh, en bønn om at du skal få sove godt i Jesu navn når den tid kommer. Og så må Gud velsigne deg. Og eh, i morgen eh, så Klokka en halv ti på morgenen. Eh, Formiddagen, eller hva man kaller det. Så, eh, så legger vi ut en ny gudstjeneste eh, på vår hjemside, bengsvågsmisjonskyrka.se. Og fra om klokka 15 så eh, kan du Gå ut på Gammelgården og gå en, en tipspromenade der. En, et bibelstudium ute på Gammelgården. Og om det er så, det ser du på hjemsidene våre også, så står det det at om du ikke har mulighet til å gå ut, eller av en eller annen årsak, eller at du ikke bor i Dalsland, rett og slett, så får du bare høre av dem, så skal jeg skikke i vei spørsmålene til dem på mail eller noen ting, så du kan få gått inn, og så kan du teste dine bibelkunnskaper og eh, ja, lære noe nytt også, håper jeg. Det er i hvert fall min bønn og min lengsel. Jeg har lært noe nytt når jeg har jobba med dette her. og jeg og ser fram til at du også skal få lov til å høste noen noe lærdom og kunnskap av disse bibeliske fragrådene. Svarene finnes der, og du skal få god henvisning til Bibelen og hva som står. Men det er altså i morgen. Nå sier jeg bare god kveld videre og Gud velsigne deg. Og så skal jeg ta et dopp til, tror jeg.